sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi teste noe som jeg innbiller meg gjør vondt. Vi skal vokse beina med noe vi kjøpte på normal i dag. Og det er en sånn voks som ikke du trenger å varme opp. Hair removal, no heat required, honey cold wax. Jeg synes det hørtes veldig spennende ut fordi vi ikke trengte å varme den opp. For det jeg synes jeg nesten er verst med å bruke sånn voks til beina er det at den er så varm. Det går jo mot sommeren, så nå går det jo mot tider der man kanskje har lyst til å fjerne litt hår på beina. Jeg er ikke sånn, jeg driver ikke med sånt om vinteren. Nei, ikke heller. Og det har jeg snakket om flere ganger i vlogger og overalt, altså. Vinteren, da ser jeg ut som en bjørn på beina. Og ofte under armene også. Men om sommeren så synes jeg det kan være litt greit hvis man har lyst til å gå med shorts og sånn og fjerne hår. Her har vi bruksanvisning. Jeg likte liksom, den så veldig fin ut, den potta liksom og sånn. Det følger også med 10... Oh jeez. Og så følger det med en sånn liten sånn skrapeting. Dette var dumt å ta av det nå! Står, les hele bruksanvisningen. Ja vel. Guro, det lukter søndag. Det lukter som pålegg som farfar alltid spiste. Hvis voksen er veldig kald, varmes den opp i en voksvarmer. Hvis du vil unngå å varme voksen opp før bruk, kan den oppbevares lunt. Den har jo stått i en butikk, så det er jo ikke... Altså det er jo ingen som vil oppbevare en sånn voks i kjøleskapet, på en måte. Det kan jo hende at han må oppbevares i kjøleskapet når han har åpnet, da. Ja, jeg tror ikke det, altså. Store in dry, cool place, temperature not exceed 30 degrees. Altså, du skal ikke oppbevare et sted som er over 30 grader. Voksen kan bli svært varm når den varmes opp. Test alltid litt av voksen på innsiden av håndleddet før bruk. Jeg føler også at her er det brukt litt sånn... En smule Google Translate. Rengjør hudområdet som skal vokses, og dupp det tørt. Kan noen forklare meg hvordan man dupper noe tørt? Gjøre sånn med tonkle eller noe. Bruk en spatell. Jeg vil anta at dette er spatellen. Det, ellers er det de her. Ja, den her følte jo med da. Ok. Så vi kan bruke den først sikkert. Ja. Til å spre tynt lag voks over ønsket hudområde. Påfør voksen i hårets vekstretning. Plasser en strips på huden og gni oppå i hårets vekstretning. Stram ut huden og fjern stripsen i en rask bevegelse mot hårets vekstretning. Hold stripsen nært huden. What? Den ligger vel på huden? Hold nært huden? Betyr det at man, at man skal prøve å ikke dra så mye opp, liksom, men at man skal dra sånn? Ja, det vet jeg. At man skal dra bakover sånn og ikke opp sånn? Pia fra Norway Twins, folkens. Tolkeren av bruksanvisninger. Det voksede hudområdet kan beroliges ved et fast trykk med finger eller håndflate. Påfør aldri ekstra voks på hud som akkurat er vokset. Så hvis ikke du får av alt, så lønner det seg da til å ta ferdig resten av beinet for eksempel, og så heller gå over etterpå igjen når ikke det er liksom så ferskt. Eventuelt an å barbere bort det siste da. Selvfølgelig. Men det som er fint med voks, altså jeg har ikke noe problem med å barbere beina, det er det jeg pleier å gjøre. Men det som er fint med å bruke voks er jo gjerne at det holder mye lenger. Du trenger ikke å barbere deg 4 ganger i uka liksom. Det er sant. Du trenger vel ikke det, ellers heller må du da? Neida, det er sant det. Det tok i litt. Ja, men da skal vi teste da. Skal vi gå og torturere deg litt? Nei! Ja, da har vi da beinet mitt her. Med vinterpelsen, voksen og julesokker. Stod det ikke noe om hvor mye voks jeg skulle bruke? Det står smør et tynt lag. Nei, den lugger allerede. Du lugger! Hvis du synes jeg lugger nå, Guro, så må du forberede deg. Nei, jeg vil ikke. Og så skulle vi da stryke med håret. Jeg vil ikke, for jeg har ombestemt meg. Ja, men du kan ikke ombestemme deg nå. Jo, det her kommer til å gjøre så vondt. Det vil ikke. Jeg vil ikke. Nei! Guro, du kan ikke. Nå må vi la det ligge der litt i gang. Jeg vil ikke. Nei, men... Guro, er du klar? Nei. Jeg vet ikke, jeg kan ikke. Au. Men det funker skikkelig da. Å herregud, se på det der da. Altså, seriøst. Det funket jo skikkelig, Guro. Kjenn så flatt. Jeg skal innrømme det at det var faktisk ikke så vondt som jeg trodde det kom til å være. Veldig, veldig bra. Nå skal vi ta opp ved kneet her, og så har vi også litt ned på siden. Guro sier det at det verste er faktisk å ta på voksen. Ja, det lugger jo noe så innmari. Altså, jeg vet at selve voksingen også lugger, for du drar håret ut. Men det der er faktisk verst. Og vi puster, og vi puster. Den var faktisk ikke så ille. Nei, men jeg kommer ikke over hvor mye som kommer av. Nei, men det er kjempebra, altså.
så er det jo liksom det her oppe ved kne er jo gjerne et veldig vanskelig område. Og ja, jeg har arre på kneet fordi jeg trynet på moped. Det er når du begynner å få lite som voks på den, så lugger den i hvert fall. Ja, men det er jo ganske ikke noe rart i sånn sett. Ok, men hvordan skal vi gjøre dette her da? Bare legge den på sånn. Mm. Var det verre? Hvis du drar huden bakover, så du strammer huden. Sånn, ja. Noe par hår som sitter igjen her. Man blir også ganske... Nei, ikke her. Her er jeg seig. Da har vi en lite område her, da. Ja, vi må nå bare ta resten av beinet. Her ser dere forskjellen på voksa-delen og ikke-voksa-delen. Det tar utrolig bra. Det er litt sånn små hår her og der, som man enten må gå over med mer voks, eller ta bare kjapt med en barberhøvel. Vi er ferdige med å vokse beina mine, og jeg kjenner det, for å si det sånn. Nei, altså det, vet du, det svir ikke, det er ikke ømt eller noen ting, jeg bare kjenner at det har skjedd noe. Om det er bare det at plutselig så er beina mine helt nakne igjen, det vet ikke jeg. Ellers er det nok noe med det at vi har nappa ut en hel haug med hår. Ja, så dette var det vi brukte. Av papir. Det var veldig greit at vi hadde kjøpt en ekstra pakke med disse stripsen. Ja. For det følte bare med 10 i den holderen. Og det jeg og Guro gjorde feil, som vi ikke anbefaler å gjøre, er at vi fant ut at vi skal få det til å vare lenger, så vi klippte dem i to og delte dem. Men det går mye fortere, og du får tatt større områder hvis du bruker stripsen hele og ja, på en måte bare tar voks da på en hel lengde av det. Prøv å ikke ta voks mer enn det som blir dekket av stripsen, fordi at hvis du får voks utenpå eller nedover eller noe sånt, så blir det enda litt vanskelig å dra dem av. Og da gjør det ekstra vondt. Vi klippte dem i to og brukte mindre biter rundt kneet og rundt anklene, bare for at der var det litt mindre områder, så der var det lettere med mindre papirbit. Vi har også brukt en del voks. Blir clean og søl. Ja. Det er helt klart. Man kan jo kanskje si det at jeg kunne prøvd litt hardere og ikke søle så fælt. Men det her skal vi bare vaske av og så skruve på lokket. Vi har brukt under halvparten. Ja, vi har brukt en tredjedel kanskje. Ja. Så å si nøyaktig en tredjedel. Beina mine var hårette. Selvfølgelig så bruker vi da litt mer voks. Sånn som nå, når jeg går her og hårene mine vokser ut igjen, så er det ikke sikkert jeg trenger å bruke like mye neste gang. Hva synes du om det lille verktøyet? Det blir fort klissete. Er det en ting du må regne med, så er det å bli klissete. Nå prøvde vi ikke disse ispinnene, som jeg kaller det. Men jeg synes verktøyet var veldig, veldig bra. Det var jo sånn taggete på tuppen. Merket du det når vi sier... Nei. Det gjorde ikke vondt altså, det. Jeg merket når du tok på, fordi det lugget litt i disse hårene som jeg hadde på beina da. Men jeg skrapet det liksom ikke opp mye. Nei. Det var egentlig ganske behagelig å ta det på med den der. Ja, jeg likte den veldig godt. Jeg prøvde også å gjøre det på meg selv. Jeg prøvde å ta på litt voks og så dra av selv. Det synes jeg faktisk ble litt vanskelig. Det hadde blitt spesielt vanskelig sånn bak på beina og sånn. Mm. Der har ikke jeg så veldig mye hår fra før, så det var ikke så mye vi trengte å ta der. Men jeg synes det var veldig greit å ha Pia som hjelp. Var det så lett ellers? Men var det fordi at du måtte dra selv, og det var litt sånn vanskelig, eller var det bare knotrette? Ja, halvt om halvt vil jeg si. Hvor mye kostet den selve voksen? Voksen kostet 67 kroner, tror jeg. Og den ekstra pakka? 46. Det er faktisk ikke så dyrt. Altså, du har jo flere bruk i den vokspotta, holdt jeg på å si. Det er, skal vi se om jeg finner hvor mye det er. Du må nok kjøpe en ekstra pakke med strips. Det hadde jeg gjort egentlig med en gang, fordi 10 stripsen kommer til å gå fort. Det er 380 gram. Neste gang jeg skal vokse beina nå, så har jeg jo ikke så mye hår. Det blir også spennende å se hvor lange håret på beina må være før du kan vokse, for noe voks tar jo ikke hvis ikke håret er ganske lange. Pluss at på sommeren og sånn så har du jo ikke lyst til å la håret gro ut for mye før du tar dem igjen. Men samtidig nå også som jeg har vokset beina, så er det ikke noe problem med å sosje over med barberhøveren når det begynner å vokse ut igjen. Nei, det kan nok hende at det er sånn du vedlikeholder det lettere. Så at det kan være en sånn ting man tar sånn innimellom. Helt klart, så jeg synes det absolutt er verdt pengene. Det lukta godt. Det var ikke for vondt. Selvfølgelig så er det litt sånn ubehagelig og sånn. Og noen ganger så var Pia litt sånn, jeg følte at hun dro av i slow motion. Og da gjorde det litt ekstra vondt. Og så er det selvfølgelig området på beina som du er litt mer følsom, i hvert fall jeg. Men jeg ville gitt den her en sekser på terningen, altså. Fordi at den her synes jeg var utrolig ålreit å bruke. Det var viktig å ikke ta for mye voks på gangen. For da var det akkurat som du bare dro av voksen, men det følte
følte ikke noe hår med. Det kan også være det som jeg gjorde feil når jeg prøvde selv. Når jeg ser tilbake på det nå, når jeg reflekterer om min egen innsats, så ser jeg jo det at jeg hadde kanskje litt mye voks på, og da ble det også litt vanskeligere. De hadde også en annen lukt av den voksen her, men jeg husker ikke hva det var nå. Nei, det husker jeg ikke. For jeg så bare honningen og tenkte, å, den kommer til å lukte best. Det var en review av... av voks nå før sommeren begynner. Yep. Nå har virkelig varme været kommet til Moss i hvert fall. Så det er nok ikke lenge til vi kan ta fram shortsen eller piratbuksene. Nei, og nå er beina mine sommerklare, så nå kan fin været bare komme. Ja. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!